Hvordan er det med bursdagsbarnet? Han er 95. Ja. Hva føler du nå? Jeg er 95. Hva føler du nå? Jo, nå føler jeg det ganske tålig. Med den jegen her, vet du, så kan du kjente det. Da er du halvveis til 190, da. Ja, ikke det. Hæ? Ikke her, Vatten. Jag drömde att du var fri.